skal vi ha en gjennomgang med Dun sine proffresere. Vi har to fresere i den serien som heter TFP. Her har vi en TFP 250, som er den største. Arbeidsbredde 250. Med mulighet for å bygge ut den med diverse ekstrautstyr. Så har vi lillebroren, som er en TFP 240. Arbeidsbredde 240. Veldig like freser. Forskjellen på dem er rett og slett størrelser. Litt smalere, litt lavere, litt mindre vifte. Den TFP 240 har en 80 vifte. Og TFP 250 har en 90 vifte. Så det går på kapasitet og tyngde og størrelse på fresen. Det som kjennetegner TFP-serien til Dun, det er at de er klargjort for å kunne dras etter traktor. De kan rygges med, og de kan kjøres i front. Alt er innbygd i fresen med girbokser. Det eneste du trenger er ekstra aksling for å bruke den i front. Veldig solide freser. Norsk produsert på Dun sin fabrikk i Trøndelag. Det er kvalitetsstål. De er godkjent av SSAB som strengsprodukt. Da har vi et merke som vi får lov å sette på der. Da er produktet konstruert i henhold til bruk av streng, sånn at det er nok streng til det til å kunne ha det merket. Strengs er jo et konstruksjonsstål. Vi bruker også Hardox i viftehus for eksempel, for å ha de egenskapene med slitasjestål, da, der du ikke vil ha høl i viftehuset for eksempel. Ellers så er det en veldig enkel, fin drivlinje. Det er en girboks som står bak på fresen. Den er det direkte drift på vifta. Og så er det PT-voksling ut på siden her, og kjededrift ut på innmateren. Det sitter to tapper her, en 1000-tapp for frontmontering, og så er det en 540-tapp for rygging. Og når du drar den etter deg, så har du PT-vokslingen rett i vifta. For å skifte retning på fresen, da, så er det et løst feste her som du tar med deg rundt og feste på motsatt side av fresen hvis du skal rygge eller ha den i front. Veldig enkelt. Du har to bolter her. Tar du ut dem, så tar du av feste som omtrent som et HMV-feste. Og feste på motsatt side av fresen. Gjort på få minutter. Vi har en ny tut på de fresene her, som også vil bli standard på de andre fresene etter hvert. Det er nye opplagringer i nedbrekksklaffene, som gjør at det er mindre bevegelse, og det varer lenger. Det er blitt mer nedbrekk på tuten, så at du får høre til å kjøre snøen finere inn i fresen igjen, hvis du skal frese om igjen. Vi har også laget en strupeplate inn her, så du, hvis du kjører plasser der det er veldig nøye med hvor du legger snøen den, så kan du flytte posisjonen på en plate her for å gjøre om åpningen i utløpet på tuten, så du får samlet strålen veldig fint i bakkant av tuten. Så hvis det er vanskeligere å føre med for eksempel fjellbrøting når du ikke trenger å bry deg om hvor snøen drar den, så kan du åpne opp helt og få en lettere utgang på snøen. Det kan du justere etter ditt eget behov. Ettersom den kan brukes i front, så har vi også mulighet for å ta av sideveggene. Sideveggene følger med standard på fresen, men de kan takes av for å åpne opp den i siden, sånn at det er lettere å svinge med den når du kjører i front. Det er også mulighet for å sette på høye kantskjær for å stikke ned kanter, som kan brukes i lag med åpne sidevegger. Ellers så er det glideskoen, trinnløs justering på. Der har du også mulighet for å sette på hjul, 6-toms trøkkhjul. Med å flytte fra side til side, så kan du velge om hjulet skal stå på høyre siden eller venstre siden av glideskoen.
som gjør at du kan velge sporbredden. Om hvis du har en kuva grusvei for eksempel, så vil du ha det litt smalere enn om du har helt slett vei asfalt, så vil du kanskje ha hjulet ytterst. Det er opp til brukeren. Ellers så har vi jo veldig mye forskjellige ekstrautstyr som kan settes på. På den TFP250en her så har vi montert et hydraulisk kantskjær. Det passer også på TFP240. Da er det hydraulisk justering fram, og du kan felle helt tilbake, sånn som her da. Så du kan bygge minimalt i bredda for å komme gjennom trange passasjer, selv om du har kantskjær. Der er det også en akkumulator, som gjør at hvis du hekter fast i kantsten eller noe sånt, så vil skjæret gå bakover og gjøre at du ikke skader fresen. En har også muligheter til å bygge på med faste kantskjær på både høyre og venstre side, så du kan få fresen en god del bredere enn 250. På den TFP 240 som står her, så står det et fast kantskjær montert. Vi har en teleskopisk lastetut som passer fresene. Den kan felles ned eller knekkes på midten, sånn at den blir omtrent like høy som en standardtut under frakt. Og så felles den opp og kan kjøres 60 cm opp og ned på hydraulikk da, for å tilpasse høyden etter containere du skal lasse i. Dun, snøfresere, skjær og sandstrøere har et standard trepunktfeste, sånn at vi har egenproduserte triangler, HME-koblinger og lasterkoblinger som passer rett på trepunktfestene. Så alle freser er standard med et vanlig trepunktfeste, og så kan du bolte på triangel eller HME eller hva det er du trenger da. Vi skal se litt om vedlikehold og bruk av fresen. Når du kjører fres, så kan du komme ut for at det går brytebolter. På de fresene her så er det veldig enkelt. Det er en enkel drivlinje der du har P2-aksling fra girboksen og ut på innmateren. Og da har du alle brytebolter kan du ha stående her. Så har du en brytebolt på den akslingen her. Og så har du en brytebolt på akslingen fra traktoren og inn i fresen. Veldig enkelt. Så har du jo noen smørepunkter på fresen som må smøres med jamme mellomrom. Da er det jo et lager på hver side av innmateren. Og så er det et lager på framom vifta og et bak vifta. Og så har du noe på akslinga selvsagt skal smøres. Så har du noen små nippler på sylindrene og på svingkransen. Ellers så er det veldig lite vedlikehold annet enn smørjamt og pass på brytebolter. Proffe brøyterne som har behov for stor kapasitet og mye funksjoner. Den TFP 240 kan du bruke fra 100 hest oppover. Skal du bruke den i front, så anbefaler vi en 130-40 hest. Og den TFP 250 den passer på traktorer fra 150 hest oppover. Og hvis du skal ha den i front, så anbefaler vi en 170-180 hest. Dun er konstruert i Norge og produsert i Norge, og vi har gjennom mange år i lag med våre kunder utviklet oss og tatt hensyn til den norske kundens bruk av produktet. En annen ting som er veldig bra med Dun-produktene er at vi legger veldig mye vekt på kvaliteten i stålet vi bruker og hvordan det behandles. Da har jeg to stålbiter her. De er av samme tjukkelse, samme vekt, men den ene kan du bøye veldig greit, men mens den andre er mye stivere og sterkere.
Og vi bruker veldig mye sånn strengstål i våres produkt, som gjør at de tåler veldig mye belastning. Når det kommer til lakering av produktene, så bruker vi en pulverlakk. Det er en veldig sterk lakk som sitter godt på produktet hvis det er gjort godt grunnarbeid. Og da bruker vi slyngrensing. Det er stålkuler som blir slyngt mot stålet, sånn at det blir som en sandblåsing av hele produktet når det er ferdigsveiset. Og det gjør at det blir en veldig fin overflate å lakere på. Da sitter lakken godt, og det tåler mye før det blir skadet. Et eksempel her er at hvis vi tar den myke biten, og så bøyer vi den ganske mye, så kan du se at det er lite sprekka, og det er ikke noe lakk som slipper for det. Velg dun, for vi gjør vanlige ting uvanlig bra.